Da tenkte jeg vi skulle se hvor lett det er å få oppskriften fra Brewfather over på Connect-appen til Grainfather. Og da er det bare å trykke der nede i hjørnet, eksport, bear XML-fil, pang, og så vente litt. Åpne i Grainfather Connect. Og der har vi en ølstig kneipa. Her har vi oppskriften. Så da går vi til Connect, Start Session, velger da ølstig kneipa, og pang! Der er oppvarminga til meskevannet i gang.